Santa, out of control. So there's no Santa, Santa is our goal. So there's no Santa, live to have fun. So there's no Santa, we don't need a gun. Velkommen til Soldiers of Santa's Almost Boring Christmas Calendar, del 15, 15. desember altså. Om bare 9 dager igjen til jul nå, Tommy. Yes, jeg gleder meg som liten unge, som alltid gjør. Etter å gå unna. Så vi kjører på og rett inn i svaret på gårdslagens spørsmål. Til dere som er ivrig og svarer, og sitter der og venter. Go for it, bare kjør på. Riktig. Og det var jo hvorfor tapte USA i sjakk. Og det er rett og slett for at de har mistet to tårn. De hadde allerede mistet to tårn, ja. Så det er jo ikke rart de tappte da. Nei, det ligger litt under da. Ligger under da, når de har tapt to tårn allerede. Slitt litt. Ja. Så kan vi jo kjøre på med dagens vits. Ja. Og dagens vits, den handler om to eldre menn som møtes på et kjøpsenter. Så spør han en andre, hva har skjedd med ørene dine? Nei, du skal se, du skjønner, jeg har blitt litt distret, svar den andre mannen. Så når jeg drev og strykte strøy klær, så ringte telefonen. Og så tok jeg strykeren selv med telefonen. Ja, men det forklarer jo ikke hvorfor du har bandasje på begge ørene. Jo, du skjønner, jeg måtte ringe sykebilen også. Så det, sånn kan hjemmelykke skje, da. Ja, det er hardt å bli distret, tydeligvis. Ja, og kanskje veldig stresset med fra juleforberedelsen han også, som vi pleier å bli, liksom. Ja. Vi stryker jo ikke så mye, vi da, men... Nei, gudskjelov. Ja, jeg tror aldri vi kanskje skjedde med oss også, liksom, ja. Litt ille. Ja. Absolutt. Så skal vi ta dagens spørsmål, hvor folk har mulighet til å vinne 666 kroner på julaften, hvis dere har flest rette svar, da. Til alle dere som er ute etter litt ekstra, ekstra cash, yes. Så har vi dagens spørsmål, og det er... Hva er et eksempel på at en spøk blir tatt for alvorlig? Ja, jeg håper ikke det. Jeg tror at det er Solar Santa's Almost Born Christmas Calendar. For dette er jo helt alvorlig. Ja, ja, ja. Dette er ikke noen spøk helt klart. Kuller ikke med det her, altså. Nei, nei, nei. Dette er vi er dønn seriøse som vanlig. Men uansett, vi får jo bare wrap up, så vi får fortsatt med juleforbedringen som vår, som vi alltid holder på med nå for i... Førstida. Ja, vi har masse å gjøre, så vi ses i morgen igjen. Det gjør vi. Ha det bra. Ha det bra.